folkens, velkommen tilbake til en ny video på denne kanalen. Er du ny, gjerne abonner. Klarer vi 20 000 abonnenter? Dønn ærlig 20 000 abonnenter før slutten av mars. Det er ganske høyt mål, men vi er nettopp bygget 18 000, tusen takk. Så skal jeg spise kake i 48 timer, som en av de 24-timers-challengene. Men det er bare hvis dere ønsker det, jeg skal liksom ikke mase på dere. Men hvis dere trives på kanalen, liker dere ser, så gjerne abonner. Det setter jeg sykt stor pris på. Forresten, sleng gjerne inn en like, ser jeg at videoen blir likt, og at det er mange likes og mange som liker sånn type video her, så vil jeg fortsette å produsere samme video som det her. By the way, så kommer jeg til å bare hoppe over en del av kommentarene, for det er ganske mange kommentarer som er unødvendige, som er sånn der drøye. Jeg vil at dere skal roaste meg, og det skal være morsom å roast. Det skal ikke være sånn drøye, sånn at andre som sitter og ser på videoen faktisk kan føle seg uvel. Derfor kommer jeg til å klippe bort de verste, for jeg har sett at det har dukket opp noen grove som jeg bare, wow, er det virkelig mulig? Men uansett, la oss bare hoppe inn i det. Som dere ser, så la jeg ut på Instagram et bilde som er altså det her. Så skrev jeg roast meg. For det første så har jeg bare den sykeste veisen da. Og så er jeg litt mer kjøbb i ansiktet enn hva jeg er her. Og jeg står i kjole før jeg er på julebord. Jeg fant ut at jeg skulle pynte meg litt da. Jeg synes det bildet her er sykt lettis når jeg ser på det ettertid. Det er bare, hva skjedde med sveisen? Du nærlig, det ser som om jeg har på meg parrykk. Det matcher ikke trynet mitt i det hele tatt liksom. Men uansett, jeg har fått inn sykt mange kommentarer. Sykt mange kommentarer. Og så bare starter vi nedenifra, og så blar vi oss oppover. Første kommentar er, flaks at du rakk å ta bilder før speilet knuste. Du er like hvit som veggen bak deg. Ser ut som du strammer inn magen. Vel, der gikk jeg ganske stram kjole, så jeg forstår hvorfor. Er du gutt, eller er du trans? Hei, 2000-talls gutter ringte, de vil ha tilbake håret sitt. Håret ditt er verre enn fremtiden din. Når du ikke kan drikke, men håper å få lov når du går rundt med et øldeksel. Du er fin, du er fin, snill, du er flink. Rosen i seg selv, tusen takk for den. Skal du i din egen begravelse? Når du ikke får lov til å dra hjemmefra og ender opp alene på fest. Her skjønner du ikke hva man skal rose, du ser helt lik ut fremdeles. Oi, deksel er fint da. Man må være minst 18 for å se på deg. Jeg er sånn 18 pluss før videoen starter. Når kjolen er så stygg at det matcher dekselet. Tror ikke jeg trenger å si noe. Dekselet sier alle problemene. Deg når du skal ta bilder av deg selv og legge det ut på Tinder. Jeg brakk hånda en gang, men det gjør mer vondt å se på deg. Det ser som en kanin har blitt twinget på en kjole. What? Var endelig gammel nok til å drikke, måtte gnide inn med øldekselet. Ha på et bilde. Du vil roaste deg selv, så finnes ingen måte å roaste deg bra nok. Bildet seg selv sier sitt crazy og gal lykketroll. For å være helt ærlig, så er dekselet det eneste fine jeg ser. Ja, det tror jeg. Hvis Byggmester Bob hadde sett deg, hadde han sagt at dette kan ikke fikses. Det er sånn en roast som går inn hos flere, men det er faktisk ganske bra. Du ser som en mann som har på seg kjole, som har dødd på en kafé fra 70-tallet. What? Valp ringte, den ville ha tilbake fettet sitt. What? Norsk YouTube gone wrong. Sikker på at ikke han der i The Beatles? Litt usikker på hvem du tenker på nå egentlig. For helt ærlig så har ikke jeg sett så mye av bandmedlemmene i The Beatles. Du ser som en kylling de mater usynt for å bli tjukk og feit. Ok. Var det dyrt å bytte kjønn? Var det gutt før? Det er ikke så rart at han har blitt dumpet før. Åh, den svei, ass. Det var den beste rosen. Åh, det var faktisk... Den svei, ass. Jeg trodde dama mi var stig, men det ser... Fy faen. Jeg tenkte å si noe sånt, da. Jeg tenkte å si noe sånt at du roaster din egen dame til og med. 2000-tallet ringte til å la tilbake sveisen sin. Det er mange med den der 2000-tallet, ass. Du er like elendig Fortnite som det er på pynte deg. Det er svei, altså. Du har føtter på motorvei der ulykker skjer. Ser ut som en gutt som har kledd på seg kjole og puttet sukker i benen for å prøve å finne kjønnsidentiteten sin. Synes du virkelig at jeg ser ut som en mann der? Erna Solberg, jo! Nei, det er ikke et glede. Jeg ligner jo ikke på hun der, gjør jeg det? Jeg må finne et bilde. Smil av fake i den øynene mine. Ok, folkens.
det var de kommentarene jeg tok. Det ble ganske mange kommentarer, så jeg følte at jeg vil ikke at videoen skal bli alt for lang, så jeg tok de kommentarene der. Det var mange, mange som roastet bra, og jeg fikk dessverre ikke lest alle, for det var jo nesten 200 kommentarer eller noe. Og selvfølgelig, de alt for drøye kommentarene droppet jeg, både for seriene sine skyld, og mammas skyld og sånne ting. Da, hun er ikke fan av de videoene jeg har presset, så hun er bare sånn, nei, du må ikke få dritt. Men jeg bryr meg ikke. Jeg setter sykt stor pris på at du deltok på denne videoen her. Kom gjerne med forslag til videoer du vil se. Og så snakkes vi i en annen video, om ikke alt for lenge. Ha det godt!